Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Pia. Jeg Guro. Og vi skal åpne oktoberesken for pauseboks. Det her vår siste pauseboks. Vi har nå kansellert abonnementet vårt. Ikke fordi vi har vært misfornøyde eller noe sånt nå, men vi har funnet andre bokser som vi på en måte liker bedre, og funnet ut at da trenger vi ikke en til. Men vi er spente på å se hva som da er i vår siste boks da. Så da har du silkepapiret som alltid. Oi! Her blir det mye greier. Først er det kortet som produktene står på. Det er Halloween-tema, det passer jo veldig fint. Så har vi fått en sånn stort hefte om klinta, massasjelys og hudbord. Har ikke vi fått noe fra dem før? Jo, vi fikk et lys en gang. Og her er det da produkter som dem har. Fordi at jeg ser at det ligger en sånn... Leppomade. Ja, i bringebær. Jeg er så sår på leppa, jeg prøver noe med en gang. Sånn, ja, ikke tann på nesa. Åh, gud. Lukta den bra? Mhm. Føltes bra. Åh, jepp. Sjekk om det står på kortet da. This is a keeper. Det står ikke på kortet, så det var tydeligvis bare en sånn ekstra ting. Vi har fått en drikketing-ting. Hæ? Nei. Vi har fått en drikketing-ting. En drikketing-til, var det jeg skulle si. Ok. Ja. Vi har virkelig veldig imponert. Dette er Fria. Basil Seeds. Superfood drink. Rose cherry. Kult. Jeg vet ikke hva dette her er. Men det er i hvert fall at den er laktosefri, og det er ikke noe sånn tilsatt sukker. Og han er vegan og glutenfri. Og det er 34 kalorier per 100 ml. Og det her er 200 ml, så det her er da... 70 kalorier da, eller? Ja. 68 for å være nøyaktig, men... Mm-hmm. Er det kanskje noe vi bør spare til når vi skal være vegetarianere eller vegan eller noe sånt nå? Vi bør spare til vi skal være vegan denne uka. Neste vi har er den her, det er en frøblanding. Som du for eksempel kan ha over fruktsalater og sånn. Det er fra Linwoods. Og den er vegansk, glutenfri og økologisk. Ja, så den her er veldig grei. Da får du litt sånn... Det kan være sånn som tilsetter litt proteiner eller noe sånt nå da. Ja, den er det fiber, og så er det vitamin E. Ja, så den også bør vi spare til den... Fordi den uka vi skal være veganere, så blir det mye frukt. Jeg tok neste fordi at det her er en ting som jeg smakte for første gang jeg jobbet på en butikk som het Østenfor, for da solgte vi det her. Ikke det merket her, men den type kjeks eller kake eller hva man skal kalle det. Det er biscotti. Det her er Great British biscotti. Fancy. Simply Almond, som da er med mandler selvfølgelig. Så hvis du har nøtteallergi, så er ikke dette noe for deg. Det er da Twice Baked Biscuits. Så det er jo sånne veldig, veldig harde kjeks, kaller jeg det. Jeg kaller det kjeks med en kake. Men det er faktisk ufattelig godt. Kult. Det eneste som står her er at det er naturlige ingredienser. Så har vi fått en pose med hippies. Organic, altså økologiske kikertpuffer. Og det er mye fiber, og så er det 91 kalorier, og så er det da proteiner, for kikerter har mye proteiner, det vet jeg. Det her er da den mer veganske, glutenfri, økologiske, og så er det ikke noe GMO i dem. Se, de ser ut som ostepopp. Det er bildet av dem bak her. Kanskje jeg kan bli lurt? Jeg tror ikke det. En, nå spare til vi skal være veganer en uke. Det her da, verdens nydeligste navn, dårlig. Dette er Nims. Det står her, delicious, healthy, authentic. Dette er melon og apelsin frukt crisps. Så det er altså da tørka melon og tørka apelsin i da sånn potetgullform, vil jeg tro. Og den teller som en av dine fem om dagen. 100% naturlig. 62 kalorier. Det er som Pia sier, at det er bare naturlige ingredienser, og så er den vegansk og glutenfri. Så har vi den her, det er kokos jerky. Det er rå, vegansk og økologisk. Og det er sjokolade og hasselnøtt. Nå skjønner jeg ingenting. Var det ikke kokosnøtt da? Ja, altså det er i hvert fall da kjøttfri jerky. Som er da tørka kjøtt vanligvis, men nå er det ikke det. Det er da tydeligvis kokosnøtt med da sjokolade og hasselnøtt smak. Og det her kjennes også som en av dine fem om dagen. Og det er vegansk, glutenfritt og økologisk. Og igjen, bra snacks som jeg og Guro kan ha den uka som vi skal være... Ja, den er også
melkefri, så sjokoladen som er brukt i den her er ikke, har ikke, inneholder ikke melk. Impressive. Siste tingen er en bar, og det her er Boka Bar Karamell Cereal Bar. Oi, det hørtes faktisk veldig godt ut. Hmm. Denne kan da inneholde spor av nøtter og sånne ting, så den er ikke noe for de som har nøtteallergi. Men den er suitable, altså den passer til vegetarianere. Ja. Men ikke da også veganere, tydeligvis. Nei. Det var vår siste pauseboks. Som alltid så har vi linket nettsiden til pauseboks under her, sånn at dere kan gå inn og lese om pauseboks selv og finne ut om det her er en boks for dere. Man får ufattelig mye bra snacks i disse boksene, men som sagt, nå har jeg og Guro funnet en annen boks som på en måte er såpass lik at vi har valgt den i stedet. Det er veggisboksen, vi kan også linke den under her hvis dere har lyst til å sjekke ut den. Tusen takk for at dere så på. Trykk liker for vår siste pauseboks. Og så snakkes vi i morgen. Ha det! Ja. Så. Det var sterk. I don't know. Jeg hadde skjært over teipen da, men ok. Less impressive. Og så er det et sånt lite spøkelse den gangen her. Jeg skal komme nærmere vis. Er det ikke en kaktus? Jeg synes det ser ut som spøkelse. Det er mer logisk at det er spøkelse, men siden han var grønn så tenkte jeg kaktus. Eller kanskje det er kaktus? Nei, det er spøkelse. Nei. Det kan være en skummel kaktus. Siste tingen er en sånn bar... Hei, ja. Refleks. Tusen takk for at du...